selv, savnet du mammaen din, eller liksom huske hvilken sånn her Whitney Houston, Greatest Hits, og så tenkte jeg, det her kan jo løse alt. Hvis jeg bare viser min mor denne låten, og det hun sier her, så... Under lydprøvene så endret jeg en tekst i siste liten, og dette er mitt navn, heter ikke det lenger, den heter Behold meg i din favn. Det synes jeg var litt etter å høre historien, men da så var det sånn, men for å høre at herregud, mer av det så starter du på. Skål! Det skal ikke være trist, det er en seier. Ja. Skål. Dette med navn, ja, det handler jo om savnene mine, og å være motløs og flytte mye, og... Jeg snakker jo om min mor i den. Jeg sier, jeg trodde lenge jeg var kongelig for min mamma en dronning, og hun ser seg selv i meg. Særlig liksom når jeg har fått muligheten til å se hun som den krigeren hun er. Og det at hun da ser seg selv i meg, gir jo meg en følelse av at ok, men kanskje jeg også har det der i meg da. skjønner mye mer av Det var helt fantastisk. Det er egentlig ganske rolig låt, men han dro han liksom opp på en veldig fortsatt liksom nær måte. Og Anna er jo bare skamflink liksom. Wow, for en
cheesy og skrev om elven, og jeg skrev jo litt på engelsk også, sånn, the river flows, no one knows. Altså, det var så... Men jeg tror jeg var 9, og fikk en Bjørn Eidsvåg-plate. Det er noe med Bjørn Eidsvåg sin stemme som grep meg da, i hvert fall, i en alder av 9. Så da begynte jeg å skrive litt tekster. Det var et kompliment til han. Ja, Har du fortalt Bjørn det før? jeg har det. Jeg har til og med laget en låt med han. Ja da. Og når jeg da var 14, som alle, kanskje mange andre 14-åringer, var super usikker og ikke ante hvem jeg var, kom over Nicki Minaj og så hun. Her var det en svart kvinne som var der, liksom. Og helt når jeg hørte på hun, altså det hjalp på selvtilliten min. Og da bestemte jeg for at, ok, nå skal jeg begynne å skrive rappmusikk. Så de to var kanskje de to store inspirasjonene. Nicki Minaj og Ja, Bjørn ja, Eidsvåg. ja. Tvillingene kaller jeg det. Men det er sant, altså, så mye selvtillit du kan få bare høre musikk. Som voksen, liksom, men som barn, bare gå rett inn. Ja. Ja. Du snakket om melodier her. Og jeg fant en melodi da, som du har skrevet som jeg synes var utrolig vakker. Dovre faller. Og den skal jeg synge for deg, kjære Myra. Wow. Ok, dette ser jeg så sant. Dovre faller skrev jeg jo under en pandemi. Når man plutselig ble kuttet av fra verden. Og de ytre impulsene. Man måtte plutselig ta vare på seg selv på en helt annen måte da. Det ble en litt sånn, en slags selvstendighetserklæring til meg selv. Jeg synes det er en innmari fin låt. Jeg synes hun skriver så fine tekster og melodier. Og dette her er jo heller ikke min gate akkurat, kan du si, sånn musikalsk da. Det er ikke det jeg har, den stilen der jeg synger best da. Så jeg er liksom, jeg grugleder meg. Tenk om alt var over, tenk om alt var over på et øyeblikk. Vi ligger ned og sover, tenker kun på
og bare den her låten. Det er en skikkelig stor ære for meg. Veldig koselig at Myra likte versjonen min, så klart. Det varmer jo veldig, for er det noe du på en måte det viktigste med at vi er her, er at vi klarer liksom å glede hverandre da, med de musikalske øyeblikkene vi har. Oi, er det suffle? Hva er det for noe? Mos? Wow, we were both wrong. Føler låtskriving er terapeutisk? Det er det. Det er Absolutt, ja, ja. Det er virkelig å få ting ned og bare få det ut av hodet, egentlig. Det er vel Hjemløs egentlig, for eksempel. Da hadde jeg på en måte alle som jeg hadde skrevet en tekst en gang, og så pustet ut etterpå. For det var som å bare få ut en sånn klump i magen, og noe som lå murret. Var det godt å vinne Edvard-prisen? Det var helt fantastisk. Det kom som et sjokk. Du vet, du vant over meg. Jeg var også nominert. Jeg vant over deg. Det skulle jeg si nå! Jeg skulle til å si det! Du vant over meg! Nei, jeg blir nesten emosjonell, men årets tekst i Edvard Nei! tildeles Regina Tøkker, hjemløs i egen by. Regina Tøkker er kjent som Myra. Teksten gir et intimt innblikk i personlig utenforskap. I 2020 er det nettopp dette motet vi trenger mer av. Tekster som hverken marginaliserer eller stigmatiserer, men som selv, når de er skrevet til mørket, har den inderlige evnen til å lyse oss opp. Jeg er helt sjokkert. Er det sant? Da jeg vant Edvard-prisen, jeg var bare helt sånn, jeg tror aldri jeg har sett for meg at jeg skulle få en sånn pris. Det var jo selvfølgelig en anerkjennelse av den teksten og det jeg på en måte gjorde med den. Så man skriver det sånn, ok, jeg håper noen skjønner dette her, liksom. Og får en bekreftelse på at noen hadde skjønt det. Nei, det var en skikkelig fin overraskelse. Fortjent. Jeg tror at når jeg kjenner etter på hun lille jenten som satt på jenterommet sitt og hørte på Bjørn Eidsvåg og skrev tekster, og blir jeg veldig stolt over at jeg fortsatte å på en måte bare bryte igjennom og altså omstendighetene mine. Kjære Myra. Jeg har så respekt for den låta jeg skal spille. Jeg sleit skikkelig med å komme meg gjennom bare sånn rent emosjonelt. For jeg synes det er så sterkt, og jeg bare, så liksom lenge før jeg møtte deg, så bare skjønte jeg at, shit, hun her er dyp. Jeg må bare ha litt pustetid. Men den låta jeg skal spille for deg, Myra, den heter Jeg kan ikke falle. Jeg var redd for deg. Du som er så kald og varm. Det er jo en litt tung tekst, det som handler om bare sånn, faen, nå er det ikke så veldig mer å gå på, jeg har ikke så mange fall igjen, liksom. Men det er noen jeg faktisk skal tolke den og gjøre den, så er det faktisk deg. Låta her, den treffer meg rett i det innerste hjertet. Nå er jeg nervøs, vil ikke fucke opp. Jeg synes Myra er en helt sinnssykt rå person, og jeg har så mye respekt for henne. Jeg gleder meg, men jeg er helt shaky. Jeg har grått for deg. Du som ble så kald
si? Nei, den låten betyr ekstremt mye for meg. Jeg kjente så jævlig om jeg satt og øvde. Jeg prøver å tro at jeg er hard, tøff kar, Hver gang jeg kom faen ikke gjennom, for jeg bare begynte å grine hjemme. Jeg satt på kjøkkenet og bare holdt på med kassegitaren. Den bare knocka meg ut hver jævla gang. Dritfin låt. Tusen takk for at du forstod den. Jeg fy søren på en kveld. Anna, Jarle, Øystein, May-Britt og Arif. Jeg vet at jeg pleier cool, men jeg skriker som et barn inni meg. Jeg setter altså så utrolig stor pris på at dere har tatt dere tid til å høre på låtene og gjøre låtene dine. Nå er kvelden over. Takk for en helt formidabel dag. Det har vært helt nydelig. Og det er så kjekt å være med dere. Ja, så for deg. Fortjener deg. En sterk, inspirerende kvinne. Takk. Ja, det har vært kjempebra å bli kjent med Mira. Hun er helt fantastisk og helt insane, den storyen hennes, og hvor hun kommer fra, og det hun har gått gjennom. Det er en tøff dame. Det var jeg dere. Jeg har hatt en fantastisk dag. Det har vært helt vanvittig, faktisk. Å høre låtene sine covret av. Jeg er overveldet. Neste uke, i Hver gang vi møtes, er det Jarle Bernhoft som er hedersgjest. Jarle Bernhoft, the man, the myth, the legend. Det er jo paradokset mitt at jeg er litt sjenert, men jeg elsker oppmerksomhet. Bring it on. Det var liksom veldig tydelig at jeg er ikke